Låt oss bara vricka på rockbanden och låt oss smila och vinka och leta upp och ta det allting. Och nu ska vi vinka lite grann. Och så får vi ta ett stort smil. Ja, det är bra. Och så får vi göra klart att slå floka. Ja, det är bra. Så ska vi hoppa sånt i det. Ja, det är superbra. Och så ska vi göra så. Och så får vi rocka med foten. Kom igen allesammans. Så stiger vi ner och så pekar vi ut. Startområdet og vinker de og går her. Oppe og alt vil stå i målområdet og ta imot når barna kommer inn. Like før, de legger av gårde, og det premier til alle. De løp! Men det smaker godt. Ja, driv inn i målområdet her. Og så la oss gi ham litt applaus på deg. Hallo! Thank you.
Chris Jespersen som leder på. Det Chris Jespersen, ja, han har 10-12 meter på 7 meter igjen. Og nå får vi et angrep av 7 røter, forsøker seg på inner her. Klarer ikke å komme opp. Det Chris Jespersen som har det, nå må dere applaudere. Klarer Chris å holde unna 7 røter, større fart. Og 7 kommer det opp. Nei, det blir Chris Jespersen som tar det. En meter foran. Grattis, Chris Jespersen klarte det. Så vidt det var foran 7 røtte. Det var litt av en fight. 32 kilometer, og det ble nesten fotofinish på slutten. Ja, det var bra. Det var meget spennende. Og da kommer vår svenske venn Martin Johansson vel i svingen, som utøver på, som ligger han til en grei tredjeplass. Svenske som har gjort bestparten av løpet selv. Ja da, og går i mål der på en ski til tredjeplass. Ja, det strålende det. Kristin Støme steira på vei mot mål nå da, Paul. Her kommer hun i hvit og blå drakt. Kristin Støme steira. Ta imot Kristin. I mål og vinner Haugli-rennet der. Grattis, Kristin. Og der kommer Marit også, Paul. Hvis du snur deg, så kommer Marit mot mål. Ja, men klart slått i dag. Marit Bjørgen ble 100 meter bak. Gjorde et tappert forsøk, men der Marit i mål. Ja, i dag det Kristins dag og Chris Jespersens store dag. Det ble ikke noe sekundduell altså mellom... Da kommer Therese i mål, dere vil gi deg noe sånn applaus. Jeg liker ikke andre plass, men noen gang må man akseptere at det noen som bedre. Ja, de samler kanskje ikke på...